Ja, vi skal jo da ha premiere på Kakefabrikken, skrevet av Christian Lollicke, som har premiere på Torshov-teatret 23. april. Det er ifølge Lollicke en farse om kake, angst og integrasjon. Altså, vi har prøvd nå i en uke, og vi forsker veldig i hva er en komedie, hva er en farse, hva er satire. Vi skal jo bake kake og bake komedie og lage en deilig blanding av deg, samvær og krise.